Yes, du står med Edmund Austberg etter 5-0 min mot FKI. Hvordan var det ute på banen i dag? Det var kjekt. Kjekt å spille med sånne rammer og så mye bra publikum. Og alltid kjekt å spille cupkamp, så synes vi gjennomfører en god kamp, så det var kjekt det. Hva synes du om dine egne prestasjoner i dag? Du får et mål og assist, tror jeg du får også. Et litt slitent mål, men jeg synes det var helt greit. Noe bra, noe dårlig. Begynte å bli sliten utover andre omgangen der, så jeg skal klare bedre utover sesongen og så spisse formen litt i tillegg, så skal det bli bra. Ja, så nå er dere videre til andre runde i cupen. Hvem vil du håpe på å møte der? Nei, det er jo kjekt med disse lokale derbyene, så får vi se hva som har gått videre nå, men jeg håper på noe lokalt og få en kul kamp. Du sier tusen takk. Takk skal du ha.